Jeg vil lære å bli bedre til å produsere musikk. Ingen av oss må være redd for å gjøre feil, eller sånn. Det å gjøre feil er på en måte riktig. Jeg tenker det er veldig viktig å ha mentorer i livet, og prøve å søke til mennesker man ser opp til, og prøve å lære av deres feil og erfaringer, for det, jeg tror ikke det er noe mer effektiv måte å bli god på det du vil bli god på da. Det å møte en sånn kjent kunstner som Kjell Erik, det er jo veldig stort da. I dag så har vi gjort veldig mye. Vi har vært på noen gallerier, hatt workshop. Ja, det har vært super. Jeg synes at dette programmet er veldig kult for meg, siden jeg kan liksom vise meg frem litt hva jeg kan, og få sett masse input da. Jeg var jo så heldig å få møte Håkon Bleken da jeg var ung gutt, og skulle dra opp til Håkon Bleken på Byåsen for å se på kunst. Og det betød veldig mye den tillit til at den åpnet døren. Og det liksom å være en kollega og se at det har ikke vært et yrke som ble sett på som noe attraktiv fra foreldrenes side, for å si det slik. Å møte en mentor, jeg tror, å bli tatt på alvor, jeg tror ikke det er noe mye vanskeligere enn det. Hei, jeg heter Katarina Schem. Jeg er fiolinist og jobber på Den Norske Opera og Ballett som første konsertmester. Jeg synes dette prosjektet er meget interessant, særlig siden vi får jobbet med så dyktig fiolinist og mentor med Katarina Chen. Vi lærer så masse flott av Katarina, da. Både sånn spillemessig og sånn, hvordan det er å være musiker. Jeg har hatt det utrolig gøy. Det er første gang jeg spiller kammermusikk, og det er en helt fantastisk opplevelse. Også det å ha Katarina Chen som mentor er jo helt utrolig. Nei, men hun er utrolig flink musiker, og så er hun et utrolig hyggelig menneske. Jeg er veldig stolt over at jeg får lov til å ha deltatt på denne helgen sammen med henne. Jeg håper jo at møtet med meg både var gøy, men også en liten sånn reality check på hvor hardt arbeid som faktisk kreves da for å være artist og for å komme seg oppover. Jeg kjente virkelig at jeg hadde skikkelig lyst til å hjelpe dem med å oppnå sine drømmer. De hadde veldig forskjellige drømmer, veldig forskjellige inspirasjonskilder. Og det inspirerte også meg å se liksom stjernene i øynene da, på dem.